God dag alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake. Mitt navn er Fredrik, og i dag er tilbake med en splitter ny video på min kanal. Og vi er tilbake med enda et nytt Adventure Map. Jeg vet dere digger Adventure Maps, så derfor tar vi bare å kjøre på. Vi bare tar og hoppe rett inn i gamet her nå. Og så kan vi ta og se på hva som står her, for her står det nemlig: Welcome to the Color Swapper. Play on Adventure Mode, play on Peaceful Mode. Info, creator, ditten, datten. Her har vi info, skal vi lese den her? Det orker ikke vi. Start, og da kjører jeg på. Ok, bottle of enchanting må vi plasse ut der, og da blir det, ok. Og da blir det selvfølgelig en annen farge. Så hvis jeg kaster den her, så blir det en annen farge, og sånn går det. Så det er liksom det swapper på en måte farge da. Skal vi se, nå vil ikke... ok, det skjønner jeg. Der vet du, ok, nydelig. Jeg begynte å lure på hva egentlig i all verden, hvorfor i all verden fungerte ikke det der. Men skal vi se, hvor har vi egentlig sprint? Sprint er på F. Ok, det er den greien. Så da kaster vi den der. Oi, i alle dager. Ok. Så da må jeg gjøre sånn da. Det må jeg kanskje heller ikke. Aha, vi skal opp der, ja, ok. Så vi skal opp dit, men hvordan får vi opp der? Hvis jeg kaster den her da, for eksempel, så kommer vi her. Ok, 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 spennende, spennende, spennende. Så hvis jeg nå gjør sånn nå, så suffoket jeg. Ok, det forstår jeg. Da må vi i alle fall gjøre sånn, og så kaster jeg, hoppa jeg. Der da, se der, akkurat, det var sånn jeg trodde skulle gjøre det også. Men her må vi gjøre noe lurt, vet du, for her hopper vi dit, ikke sant? Eller, nei, og så datte jeg ned. Åh, vi pratet, da må jeg gjøre sånn, var det sånn, og så hopper jeg. Der, ja. Ok, så det var noe som lurer i meg der, sjø. Det var det. Så der, og så må jeg gjøre sånn. Og så kan jeg sikkert hoppe opp igjen. Kaste ned, og så er vi klar for en ny level. Tror jeg. Ja, der vet du, det der klarte jeg ganske bra ute da. Der, vet du. Så jævlig morsomt. Fy flate, det er ikke morsomt. Det var jo dritmorsomt. Det var litt vanskelig egentlig, men må tenke liksom til denne. Men det var ganske artig faktisk. Hva er det? Her ser det som en vanlig parkour også. Her kommer vi til oss videre. Oi. Ødland? Nei, der kom det tilbake. Åh, jeg trodde det er Ødland, jeg. Fy flate, hva som skjedde der egentlig. Sånn. Parkour opp hit og hit. Der. Og så Kormano må jeg... Nå er det dit. Og så... Dette er... Ok. Skal vi se her nå, var det den blokken her kanskje? Det var det. Og så må jeg komme opp dit. Sånn her, og så opp dit. Der. Skal det egentlig fungere? Nei, da startet han det. Fy flate. Hvor skulle jeg nå da? Nei, det var ikke noe mer da. Jo, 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 det var her. Det var her, det var her. Sånn. Da, og så må jeg opp tilbake igjen. Så jævlig artig. Dette var jo egentlig ganske vanskelig også. Derfor jeg trimmet skikkelig mye. Skulle ikke si hjernesilla, men derfor jeg trimmet skikkelig, altså. Når du snakker om... intelligens, for å si det sånn. For jeg er ikke så veldig smart, egentlig. Men her har vi en liten brønn, kan du se. Vi kaster bare den dit. Og så var det ikke så veldig spennende her. Vi må kanskje gå inn hit, så kaster vi den. Da kommer vi oss her. Og da tilbake til en liten parkour. Det fungerte ikke. Det fungerte. Heller ikke. Ok, dette fungerer da. Men i alle dager, jeg vet ikke helt egentlig på hva jeg driver med. Hvor kommer jeg egentlig fra, si? Her kommer jeg fra. Og den åpner seg ikke. I alle dager. Hva er det egentlig som er trikset her, si? Dette er så rart. Dette er så rart. Det er ikke en teleport. Nå tror jeg Ødland. Nei, det er det ikke. Der tilbake. Det er fortsatt ikke åpnet seg. Kødde. Så vi skal i alle fall opp i den ene plassen da. Hmm.
Så rart. Kanskje det noe her å gjøre? Hvis jeg gjør sånn nå. Ikke sånn. Hvis jeg gjør sånn nå. Og ser sånn, kaster den, så hopper jeg. Der, vet du. Der. Nå snakker vi. Nei, satan, nei. Fy flate. Vi må, ok, vi må opp her, ja. Ok, men da skjønner jeg. Da skjønte jeg litt enda mer. Aha. Da sa den igjen. Sånn. Da kommer jeg inn her. Ok, den er aktivert. Og der. Sånn, vet du. Ok, og så kan jeg hoppe. Ta den der. Nei, og så der. Ok, jeg må hoppe der, ja. Ok. Fy flate, ganske. Hva er det der, da? Der, ja. Nå snakker vi. Jeg fikk det til. Jeg fikk det til bare med nok konsentrasjon, så fikk det dere der til, faktisk. Det tok sin tid, si. Det tok sin, virkelig sin tid. Men jeg fikk det til. Det er bare å komme seg gjennom... Kom seg gjennom her. Her var ingenting spennende. Så da kan jeg gjøre sånn her. Kanskje vi må gå gjennom her, kanskje. Da kommer jeg her. Og der, da tilbake. Ok, så jeg skal, opp, altså. Skal jeg, men hva skjer hvis jeg hopper her, da? Da skjer det ingenting. Her, da. Da skjønte jeg hvordan jeg gjorde det. Det er sånn her, og så må jeg ta med springfart. Sånn, så hopper jeg. Nei, det var ikke sånn. Prøv på nytt. Der, hopper jeg. Ok. Og så skal jeg hoppe opp dit, ja. Åh, så feil jeg. Åh, så feil jeg. Prøv nytt. Nei! Du! Det der er ikke lov! Hallo! Det der er ikke lov i hele tatt. Jeg skal ikke feile på det her. Det skjer ikke. Sånn. Nei! Der! Nei! Åh, det går an! Fredrik! Dette var seriøst. Det var litt sånn komplisert, egentlig. Der! Men jeg klarte den i hvert fall til slutt. Åh, fy flate! Den er vanskelig. Den var ikke vanskelig, den var ekkel. Og her går det trapp, eller ladders ned med en kiste av noe slag. Ok. Kanskje vi skal kaste den her nå. Da var det der igjen. Ok. Sånn. Rød. Ok. Her var det ingenting spennende. Her var det ingenting spennende, eller tatt. Unntatt det kom seg på toppen der. Så... Den åpner garantert døra, tenker jeg. Nå gjør den det. Nei, det er ikke det. Skal vi se hvordan løser vi den her da? Jeg synes den bare sånn her. Men neighbor. Ok, jeg skjønner egentlig ikke helt hele greia på den der. Men der åpna. Nei, der åpna. Der skjedde noe. Den datt ned. Eller den gikk ned. Sånn. Dit. Så er jeg på toppen. Nå handler det om ikke datt ned. Det hører jeg ikke. Og her er det.
bare mørkt, eller hva som skjer her? Nå vet jeg hva som skjer her. Jeg må skrive brightness dramatisk. Er det noe her jeg tatt da? Er jeg støkk, eller hva som skjer? Nei, det er ikke jeg. Her vet du, der ja. Oh. That's it. Thank you for playing the Cold Topper. Hope you enjoyed the map. Please check out my channel. Ok. That's it. Ok. Det var jo ganske spennende. Jeg skjønte jo egentlig ikke noe av det siste greien. For jeg trodde jeg var støkk, tror jeg jo. Men ok, la oss se egentlig på hvordan det her var laget. For her er sikkert starten. Regnet med, det var det. How it works. Ok, teleporting, blablabla. Og så er det, det er garantert de begge. Her er det en... Ja, her er det en gul en, og her er det en rød en. Ja, ikke sant? Og så er det bare duplikata. Men det var faktisk utrolig morsomt, faktisk, men jeg skjønte ikke den siste der. Fordi at... Det var mørkt. Det var garantert meningen at det skulle være mørkt, liksom. Det var det. Så hvis du sto her da, så skulle du klikke ned. Ok, så det var sånn det var, ja. Ok. Men i alle fall, det var jo kjempeartig å teste ut denne mappen. Her jeg hadde med kjempeartig. Hvis du også hadde kjempeartig, synes videoen var veldig underholdende. Så gjerne å klikke en tommel opp. Gjerne å kommentere. Gjerne å abonner. Gjerne å følge meg på Facebook. Gjerne å følge meg på Instagram. Gjerne å legge meg til på Snapchat. Du finner også linka i beskrivelsen, så gjør det mye lettere for deg. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Snakkes vi bare med en ny video. Snakkes ikke i morgen, snakkes i overmorgen med en ny video, ok? Ha bra.